Hun står opp og skjønner plutselig at livet så kjedelig. Hun vil gjøre noe harry. Hun vil bli en rosa Barbie. Så hun tar ut alle penger sine og spanderer på alle venner sine. Rosa sukkerspinn, for rosa det en kjøper. Rosa genser, rosa tusj. Hun bruker også rosa pysj. Rosa bukser, rosa sokker. Hun leker kun med rosa dokker. Hun har på rosa bikini og kjører rosa Lamborghini. Mens hun drikker rosa slush og girer med en rosa kløtsj. Rosa, det ikke bare ting hvis de rosa. Hva sa du? Sa du grønn? Nei, det rosa. De prøvde visst å ta meg med til grensa. Hæ? Grensa? Jeg mener... Ok. Hun vanter, og hun digger rosa panter. Når hun faller ned i trapper, ser hun rosa elefanter. Hun tygger rosa hubba-bubba, mens hun hygger seg med gutta. Når hun går i skolekorpset, spiller hun på rosa tuba. Hun har en rosa papegøye, og den biter folk i øynene. Når hun skal inn i polstra celle, får hun rosa tvangstrøye.